jeg skal bruke litt tid på å vise hva jeg bruker, hva jeg spiller på, og hva jeg har brukt på nye platen. Jeg har et Lulig Classic Maple set. 24 wattrommet. 13 tam, 16 tam på 18 kilotam. Jeg kjører en hørskaptromme faktisk, en Ian Pace-signatur. Veldig fet sak, mye snert og good vibes. Remo-skin kjører Clear Emperor på tammer, Clear Ambassador under. Kjører Coated Emperor X på skap. Vi er fett snert i det. Hardware og sånn, så bruker jeg kun Diaby 9000. Det er så... Det tåler så mye, og det er så stabilt. Det kommer til å bruke mange, mange ganger. Og hard. Smaller, Sildian. Kjører A-Custom Master Sound 15-toms hi-hat. Store casher. Kjører Sweet Ride Brilliant som flash, 21. 24K Light Ride. En 21K Crash Ride Brilliant. Også en 19-toms K-Custom Hybrid China. Ja, pedaler bruker jeg DB 9000, dobbelt pedal og hi-hat stativ. Ja, ganske fett rock-up-set. Håper dere liker det. Hei du!